Hei, og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus og... Ole. Til Holset der, altså. Eller som jeg vel sagt, onkel Reisende Mac. Ja, det et riktig uttrykk å bruke det. Jeg har akkurat kommet fra Kanada, fra ja. Toronto. Ja. Jeg kjøpte en billett til 2500 kroner, dro på torsdag, kom tilbake på mandag. Ja. Det den korteste transatlantiske turen jeg har hatt i hele mitt liv, og den rimeligste. Hørte stressende ut, men det var jo selvfølgelig du har familie der, så jeg skjønner jo det. Men, du sitter jo stort sett på rumpa da, så jeg vet ikke hvor stressende det egentlig og det, jetlag? Jeg vet ikke om det lov å si dette her, på, men noen skaffet meg en pille. Ja. Som gjorde at jeg sov i 12 timer. Ja, men det var bare en allergitablett, Ole, så det var ikke drugs, det var en allergitablett. Jo, men jeg vet ikke om det lov å bruke på den måten. Kan jeg bli tatt for et eller annet nå? Eller, Nei.